Takk. Kjære publikummere i Stavanger konserthus. Det er ikke hver dag jeg får æren å få lov å komme her og åpne en revyfest. Det er stort, det er fantastisk, og det er åremålsk for hele regionen. Jeg vil nå, for offisielt sett, få lov å klippe snoren. Og da forventer jeg en suverene applaus. I det jeg erklærer revyfest 2010 for åpnet. Jeg kan ta med meg denne her, men det er flerbruk i kommunen, så... Med det samme jeg er her, så kan jeg benytte sjansen til å gjøre det som jeg liker best, det er å fortelle litt om hva som skjer i Stavanger-regionen. Det er kjent at vi har en svarte båsdunk i Stavanger, vi har en brune båsdunk, og vi har rett og slett en grønne båsdunk. På midten av 2000-tallet så fikk vi altså en rød båsdunk som vi skulle kaste malingsvann i. Den var så liten at det var ikke plass til et eneste malingsvann i. Vi lo godt av det i kommunen i mange år. Men nå skal vi altså få nok en ny båsdunk. Og den skal være rosa. Og den skal vi kunne ha kastet dildoer og sexleketøy i. Mange takk. Du kan også i denne her båsdunken kaste p-piller og Viagra. Eller sånn som sekretæren min sier, du vet det. Kanindrops. Det er veldig, veldig viktig å holde synet åremålsk og stort og åpent og hvitt. Og det som jeg vil komme inn på nå, det er rett og slett at her i Stavanger så skal vi gjøre det stort. Vi har hele 300 merkedager i Stavanger. Det betyr at vi mangler 65, men de har jeg satt meg som mål å lage ferige før tiden vi er ute på tronen. Jeg kan nevne noen av merkedagene vi har. For eksempel så har vi støtt spadestøttende dagen. Det er når alle dere og alle som bor i Stavanger går rundt i gatene og kaster søppel ut, slik at de kommunale arbeiderne har noe å gjøre utover. Og så har vi den som vi kaller for Gjør Stavanger varmere dagen. Det er rett og slett når alle sammen kjører frem og tilbake i bilen sin, slipper ut masse CO2 og får globale oppvarming og varmere i byen. Sist, men ikke minst, så har vi da bussfri dager. Det er når bussene hverken kommer eller går. Når jeg tenker meg om, så har vi ganske mange av de i løpet av et år. Det er nesten som en liten festival i seg selv. Det er mange som kommer til meg og sier, du Leif og Arne, hva er det egentlig du gjør på om dagene? Men da svarer jeg at jeg lager merkedagene, og det jeg kan. Det å holde et bærekraftig syn på den tiden som vi innfinner oss i, det er veldig viktig. Stavanger-regionen er flinke på å holde det up and going, og det fikk jeg erfare stygt når jeg var nede sammen med sjefen for vann og avløp, nede i Oceanien på kenguru-jakt- og sopptur. Oceanien, det er Australia, for dere som noterer. Og da var vi nede, rett og slett for å se hvordan jorden med vann og avløp der nede. Og da møtte vi på aboriginene, og aboriginene er de som styrer Afrika. Da snakket jeg rett og slett med han ordføreren der nede, så i akkurat samme sekund han skulle til å rive av en skikkelig grov vits, så kom det et forferdelig stort og ekkelt pigsvin springende sitt med meg. Og jeg sprang av gårde som bein og barn min, og rett inn i et tre. Og det er der jeg kommer tilbake med det å holde øynene oppe. Han sa så sant det var han ordføreren der nede. Leif Johan, du så ikke skogen for bare tre. Men nå er det sånn, jeg skal ikke oppholde dere for lenge, men jeg har lyst til å avrunde med en liten sang. På vei ut her så tok jeg med meg noen av de ansatte i kommunehuset. Tre stykker de skal være med og kore noe etterpå. Og for at de tre skal kunne være til stede og gjøre noe, så må jeg da ha fire ekstra som bare står og drikker kaffe.
Så hvis jeg bare kan få the curtains drawn from another, går det fint? Så skal vi fremføre for dere. Først så tar vi sola.